Velkommen til første instruksvideo om Legato. I denne videoen skal jeg snakke om hva nettleser vi anbefaler dere å bruke når dere jobber i Legato med pensumlistene. Og så skal jeg vise dere hvordan dere legger til bokmerkelinjene i to nettlesere. Vi anbefaler dere å bruke Firefox og Chrome når dere jobber i Legato. Det er fordi at disse to nettleserne er de to beste på å håndtere Legato. Har dere ikke Chrome eller Firefox, eller dere ønsker begge to, kan både Chrome og Firefox finnes i programvaresenteret. Programvaresenteret kan dere søke etter i Windows. Åpne det. Og her ser dere at jeg har lastet ned både Firefox og Chrome, og de to her er oppdateringer jeg har. Har dere ikke Firefox og Chrome fra før igjen, og de ikke ligger i den oversikten her, kan dere søke etter Chrome og Firefox her oppe i søkefeltet. Når dere har gjort det, eller har Firefox og Chrome nedlastet fra før av, kan dere legge til bokmerkemenyen ved å gjøre så følgende. Trykke på de tre strekene her for å åpne menyen. Velge Library. Bookmarks. Bookmarking Tools. Og View Bookmarks Toolbar. Da ser dere at det la seg et tomt, grått felt her oppe. Bokmerkemenyen her oppe må dere ha for å kunne legge til Cited-funksjonen, som er en av framgangsmåtene på å legge til referanser på i pensumlistene. I Chrome finner dere muligheten til å legge til bokmerkelinjen ved å trykke her på de tre prikkene, velge bokmerker, og vis bokmerkerad. Da kom det grå feltet her.